Nei, jeg vil ikke være far. Ja, men jeg er jo mor. Mødre og fedre er voksne. Kort sagt, bli voksne. Er dere klare for dagens viktigste leksjon, barn? Ja, bli voksen, nei, bli voksen, nei. Skole og skole, gå på skole og på skole. Lære sammen, ta med gøye. Lære sammen, ta med gøye.